det du har. Hallo og velkommen til Delevloggen sommer. Ny episode. Denne gangen er det jeg som skal gjøre en ting i delebingoen. Forrige gang så løp jo Hans Olav løp for koronadugnad. Jeg samlet inn penger ved å pante flasker. Så den episoden kan du se her. Og nå skal jeg rett og slett gjøre det som står her på bingobrettet. Jeg skal spørre en voksen jeg kjenner hva som er favorittbibelfortellingen. Hans eller hennes. Og hvorfor personen liker den så godt. Så jeg tror rett og slett bare at jeg skal ta og ringe Emil. Ok, Schmell fikk ikke tak i Emil, så jeg tenkte bare at jeg løper bort og ser om han er hjemme. Hallo! Hallo alle sammen! I dag så har jeg dele bingo-rute som sier at jeg skal snakke med en voksen. Så derfor har jeg valgt å snakke med Emil om hva som er ditt favorittbibelvers. Yes, det gleder meg veldig til å dele. Ja. Da skal jeg finne det fram her. Det står nemlig i evangeliet etter Matteus, kapittel 6, vers 33 og utover. Er du klar for å høre? Veldig! Yes, der står det som følger. Søk først Guds rike og hans rettferdighet, så skal dere få alt det andre i tillegg. Så gjør dere ingen bekymringer for morgendagen. Morgendagen skal bekymre seg for seg selv. Kult. Det er ganske kult. Ja. Og liksom bakgrunnen for at jeg synes det her liksom er et veldig ordentlig bibelvers, det er at liksom, det kan være mye som skjer i hverdagen. Ting som er kult, ting som er mindre kult, men bekymringer for ting som skal skje fremover. Mm. Da synes jeg det er godt å vite det Jesus minner oss på her, da, om at Gud han er med, og han måte kan jeg komme til da, når på en måte ting er utfordrende og bekymrer meg, så vet jeg at da tar han imot, og det er, ja, det er liksom en god greie å ha med seg da. Ja, det er skikkelig fint. Det er fint. Kult, tusen takk for at du delte. Bare hyggelig. Det har jeg lyst til å ta med meg videre, og det håper jeg at du også gjør. I'm back! Nå har jeg snakket med Emil. Og det var jo så kjekt å høre fra han hva som var hans favoritt bibelvers. Så det kan jo du også gjøre. Ta så gå og snakke med en voksen, eller ringe noen, og høre hva som er deres favoritt bibelvers, og hvorfor. Det betyr at jeg kan krysse av den ruten der, på min delbingo. Og så neste episode av delevloggen sommer, så ja, kan vi ikke bare ta et sneak peek på neste episode? Vi kjører! Oi. Ha det! Det er det du har.